inn. Ja, avgangsskritt. Mye bedre da. Ja, innover. Ja. Fint avslappet skritt. Bra.
det er ikke stille han inn. Bare driter. Fint der. Fine hopper da. Fint over litt, det jeg sa det. Her ja, kommer vi tilbake. Fra og fra. Stille han litt i. Veldig fint. Og fram. Fram, still inn. Der ja, bra. Skritt. Tung og stravne, bra. Bare kakke til han en gang for å si at hallo. Eller fisk. Det er bra. Tenk at du er bjerke nå. Kom igjen. I tempo. Opp, kom igjen. Vi har han litt opp over tempo. Og ri. Enda litt til. Opp fra. Gi meg litt nå. Kom igjen. En runde nå. Bra, opp fra. Bra. Vent, jeg får tak i det. Og fortsett. Bra, og fortsett. Og ri. Det er rart, det finnes ikke noen blidere instruktør som ser at rytter er ødelagt. Jeg hører det. Jeg hører det begynner å bli sånn, nå dør jeg. Da kan vi ta en pause. Det er greit. Det er pause sånn. Ja. Nei.
det lille der er. Jeg kan ikke gå. Så jeg tror det er et sånt fenomen at de ikke liker små. Jeg måket inn med pisken da. Det så jo sikkert ikke så veldig pent ut, men han ville ikke gå. Han bare stor 4 side. Men han har jo stått sammen med Shettis før, vet du, før han kom til Karin.